vær I dag har endret seg på det som var satt opp da, så var lite, veldig lite vind, men nå viser det seg at det blåser veldig mye. Så utenfor Trommøya det 2,5 meter bølger, I tillegg til de dønningene som naturlig at det der. Så vi valgte da at vi skal kjøre på innsiden av Trommøya, og så kjører vi ut I havet der borte, og så ut mot Møkkalasset som fyret heter. Og der ble det fine svev, for der mye bølger oppå. Bekymrer være deg? Nei, de gjør ikke det. Det egentlig bare til å roe litt ned, for det noen store vebundsbåter, altså. Vi får det gøy vi også, så kjempevær og god stemning, så det blir fint det. Vi H&KB Racing Team fra Bergen, som her I Arendal og skal kjøre båtløp denne gangen. Vi jo vant til å kjøre billøp på dette nå, men nå blir det båt på denne turen. Ja, hva forventninger har dere til dagen? Nei, vi håper jo å ta seieren med hjem. Det må vi bannet gjøre.